Hallo, folkens. Hjemme fra jobb. Skal åpne kalender. Kan du ta? Da kan du få den der, siden jeg fikk den i går. Ja, men spiste du den da? Nei, men det var for det mest, for jeg glemte den. Så da var den, og så er det da sjokoladekalender. Sjokoladekalender. Her. Her. Begge to er nede i hjørnet. The conical leaves. Yay! Det var nesten litt fælt å spise den her. Bare nesten da. Tieren er en sånn pittelille. Be mistletoe ready with, with the perfect pout. Og det er sikkert litt bann. Tre år senere så har hun sikkert pakket den opp. Rundt neste jul en gang. Strawberry lip butter. Og de her, jeg har lyst til å lukte på den med en gang. Jeg har en sånn syk tørr på løpet. Pia skal skrape julekalender, holdt jeg på å si. Hvorfor klarer jeg aldri å finne tallene? Se. Hvor mange 100 000 tror du vi vinner i dag, da? 3. Og så fikk vi nisse. Oi, vi nærmer oss 750 000, gutt. Jeg vet ikke hvorfor jeg sier gutt. Det er ikke heller. Jeg skulle si gitt, men ja, ja. Snur rundt. Så skal vi åpne, Pia skal åpne 10 her. Oi, den er svær! Oi! Any minute! Mattifying blotting paper. Kult. Nå er det kanskje ingen av oss som sliter spesielt med det at vi blir oily. Nei. Men kjekt kanskje, å ha. Kanskje vi kjenner noen som sliter med det. Vi har helt glemt å sette i kontakter på juletre i dag. Så det var liksom feil allerede der, men jeg synes Guro var veldig flink som pynta julet. Ok, det jeg skulle si. Det jeg skulle si var at jeg synes Guro var veldig flink når hun pynta juletreet i går. Jeg er veldig fornøyd med hvordan det ser ut. Jeg må flytte alle lampene. Jeg har nettopp filmet en video. En av mange som faktisk ikke kommer før i januar. Men det gjør jo ikke noe å være forberedt, sier noe jeg. Skal vi se. Vi har en liste her. Og jeg har tråder. Ja vel. Jeg må bare si, for at når jeg ikke har vært sånn kjempegrei form i det siste, så må jeg bare si det at jeg får ikke med meg så mye, men jeg liker veldig godt å ha noe på i bakgrunnen, om det er musikk, eller om jeg setter på en serie på Netflix, eller et eller annet sånt. Fordi at det, spesielt når Guro har vært på jobb, eller Guro har vært hos Petter og sånne ting, så blir det fryktelig stille. Og når jeg har vondt i hodet, så altså, jeg vil jo gjerne ha det stille, men samtidig innimellom så blir det for stille. Det er litt sånn vanskelig å forklare. Men jeg har bare hatt på Netflix. Nå har jo sesong 2 av Fuller House kommet ut. Det har jeg ikke sett noe på enda. Men Netflix har lagt ut en del av de amerikanske TV-filmene. Og jeg og Guro elsker jo amerikanske TV-filmer, det vet dere jo. Og nå har de lagt, det er en del julefilmer da, som har blitt lagt til nå, men jeg håper jo på en måte det at de fortsetter å legge ut sånne filmer, fordi at jeg elsker jo sånne filmer. I går så så jeg en kjempefin en som heter The Spirit of Christmas, som
jeg faktisk likte veldig, veldig godt. Jeg så en som het Merry Christmas, som er veldig god. The Dog Walker's Christmas Tale var koselig. Once Upon a Holiday er veldig fin. Så nå har Netflix mye bra ting å se på, eller ha på i bakgrunnen når du ikke orker å gjøre noe annet. Pluss at de legger ut episodene fortløpende fra Legends of Tomorrow, som er en sånn DC Comics serie, holdt jeg på å si, samme universet som Arrow og Flash og sånne ting. Og det synes jeg faktisk er veldig, veldig gøy, at de faktisk legger ut de fortløpende, for det er en serie som jeg faktisk har veldig lyst til å se på. Vi har fått filmet. Etterpå så skal vi ut i boden med eskene etter julepynten, sånn at vi blir kvitt de eskene, for de tar nå opp halve stua, og det er ikke nødvendig. Så nå har vi lagd en mat på lørdag-video til bloggmessperioden, som vi da skal selvfølgelig ha til middag i dag. Dette er faktisk, det blir den siste mat på lørdag-videoen i år. Nei. Jo. Nei, vi har vel en til. Vi har jo bare, vi har jo ikke noe til... Dette er jo til neste lørdag. Ja, og neste lørdag der igjen er julaften. Åja, og så er det nyttårsaften, og da blir det jo ikke mat på lørdag. Men vi skal jo begynne med mat på mandag-videoer til neste år, som blir forklart i en video som kommer til neste år. Nei, den kom på nyttårsaften. Den kom på nyttårsaften, så den får dere se i år. Jeg driver og varmer opp sausrestene fra i går. Ordet rest er kluet til dagens... eller den mat på lørdag-videoen vi filmer i dag. That's for sure. Og så, hva annet skal vi lage i dag? Vi skal filme flere. Jo, vi skal filme en sånn stocking stuffers-video etterpå. Og da må vi ha juletre i bakgrunnen. Ja. Og så skal vi ha en julesnack 2, og så skal vi ha en DIY-julegaver, og så skal vi ha en DIY-jul. Woohoo! Men den får vi jo ikke filme i dag. Vi får filme det alt annet enn lyslenka. Jeg husker ikke hva det var. Hvis det var den de jeg var i jul? Ja. Da er det de der gaveskene. Ja. Også candy cane kort. Ja. Mye å filme i dag, mye å filme i dag. Sausen er ferdig, men det andre er ikke ferdig. Det er typisk. Timing er... Du begynner å bli klart her da. Ja. Begynner å bli ferdig, yay! Jeg har fått gjort litt da, Gro. Jep, det har vi. Til at nå så driver jeg og venter på at kakaoen skal bli litt kaldere, så jeg kan smake på den, men se hvor moro den candy cane blir. Men jeg tror ikke den er sånn kjempevarm. Nei, men skal jeg smake på den da? Ja. Dere får ikke vite hva det er riktig enda, men jeg og Gro har offisielt den første drikka våres til kokeboka våres. Som ikke er noe kokebok enda, men dere vet at vi har lyst til å bare leke med tanken på å skrive en, så vi prøver jo å finne på ting, og da, nå har vi funnet på en bra en, altså, den var god. Dere får se en senere i Vlogmas, og jeg har skikkelig sånn der luehår, se. Det blir jo så flatt og ille, så jeg bare rufser litt sånn, ja. Vi skal snart kjøre av gårde, for vi må hente mamma om en halvtime. Yes, så vi må avslutte en video. en video. Ut og kjøre på kvelden. Jeg kom plutselig på at jeg ikke 100% sikker på at det var den veien jeg parkerte. Tror du ikke det er bilden din som står der da? Jo, det tror jeg. Det er helt riktig. Let's see. Yeah! Det er ikke greit med ny bil. Da sier vi natta. Det har vært en lang dag på jobb, og etter jobb så har vi fått filmet, jeg tror vi har fått filmet 6 eller 7 videoer. Så det er bra. Nå er jeg trøtt i trynet,
Så nå går jeg og legger meg. Skal opp i morgen, og selvfølgelig skal jeg opp i morgen. Men jeg skal bake sammen med niesa og nevøen til kjæresten i morgen. Så kommer ikke til å filme det, fordi at de er små barn og skal ikke legge ut dem på internett. Men så skal vi jo på julekonsert i morgen kveld. Det gleder jeg meg masse til. Så, yes. Nå sier vi natta. Tusen takk for at dere så på i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Natta. Pia. Natta.